Francis! Francis, jeg sitter fast! Hvor er du? Jeg er her borte! Hvor? Her! Den eneste kvisten med øynene! Hjelp! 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 Ditt gav var en utsettelse. Hopper, vær så snill. Jeg kan få flere med meg og komme tilbake neste sommer. Men ikke du, gutt. Forsyne meg. Enda et av fugletriksene dine. Yep. Er det en bande med småjenter i denne også? Hallo, jenter!